Jeg vil tage ordet og byde jer alle sammen rigtig, rigtig, rigtig meget velkommen til en spændende, spændende lørdag. Vi har bedt meget for den her weekend. Vi havde en rigtig stærk aften i går, og vi skal have en dejlig træningsdag i dag. Og så har vi også gudstjenester i morgen. Så rigtig velkommen skal I være alle sammen. Der er jo kommet et stort team fra... Den er lidt høj, Allan. Der er kommet et stort team fra Norge. Skal vi ikke lige give dem en hånd? Ja. Og så er der kommet en gruppe fra Korsør. Så hvis vi giver jer en hånd også. Ja. Og en gruppe fra Herning. I får også lige en hånd. Ja. Og så er der også en dejlig bermesisk gruppe. Velkommen til jer. I får. Ja. Og Silkeborg. Vi var en gruppe afsted, 15 mand her fra Svendborg, i efteråret op til Per Ivers menighed, og havde en fantastisk weekend der. Da vi kørte hjem, så var vi tre biler, og vi overså nogle kontroller. Så da jeg kom hjem en måned efter, så fik jeg en bøde. Kender I de her fartbøder? Hvor der er et billede af bilen og nummerpladen. Og så startede det med at spørge, er det dig? Og så sagde ja, det var det jo. Og jeg ved bare, Norge, de er rigtig, rigtig hårde med fartgrænser og så videre, så videre. Så jeg var bare, åh nej, 3.000 kroner eller et eller andet forfærdeligt, tænkte jeg. Så læste jeg igennem og så videre. Til sidst så når jeg frem til bundlinjen, og der står så, bumpenge, 11 kroner og 70. Okay. Og... Den norske stat svømmer jo i penge. De har 1 million kroner per nordmand i oliefonden, så de har stor likviditet. Så jeg havde 3 måneder til at betale. Så jeg takker for den norske generøsitet. Og de 11,70 kroner var jo i norske penge, men jeg tænkte, jeg har lige rundet op til 12 kroner. Så den er betalt. Yes! Ja, i går aftes under forkyndelse og lovsang og så videre, så fik jeg et billede, og det vil jeg også indlede med. Jeg så faktisk for mig, hvordan at Jesus han stod og rakte sejrskransen ud til hver enkelt af os. I ved, en dag skal vi stå foran Gud, og han vil give os en sejrskrans. Og det var sådan et meget stærkt billede, at det løb, vi løber, det er målrettet for en dag skal vi se Jesus, som han er. Og jeg så for mig, hvordan Jesus han til hver enkelt af os gav os denne her sejrskrans. Så i morgen så slog jeg op og undersøgte lidt omkring det med sejrskrans. Og jeg fandt faktisk et vers, som jeg ikke har tænkt på på den måde før. Og det vil jeg lige indlede med. Der står i 2. Timotheus 2 og vers 4. Ingen, der går i krig, og som vil vinde anerkendelse hos den, der vævede ham, lader sig hindre af dagliglivets gøremål. Ingen idrætsmand vinder sejrskransen, hvis ikke han følger reglerne. Og så tænker jeg på, som kristne, hvad er reglerne? Og der har jeg faktisk lyst til at trække frem, at reglerne for, at vi lykkes, hver især og som menigheder, det er, at det femfoldige lederskab, det profetiske, evangelistiske, læremæssige, hyrdemæssige og apostolske, det blomstrer. Amen. Det er faktisk at følge reglerne. Så du kan være i en menighed, hvor det ene er overdrevet, og det andet er underdrevet, men en sund menighed har fokus på alle fem. Så læste jeg jo en gang på Fuller University i Californien. Der læste jeg blandt andet om kirkehistorier, og der stod også, at vækkelse opstår i periferien af det eksisterende. Kan I forstå det på norsk? Periferien af det eksisterende. Så velkommen til jer, som kommer fra udkants Danmark.
Vi er selv nogen af dem. Det er ikke nok at bo i udkantsdanmark for at opleve vækkelse, men det er et godt udgangspunkt at bo i periferien af det eksisterende. Forstår I? Vækkelseshistorie er faktisk sjældent, at det er brudt ud i den største, mest etablerede megakirke. Ofte er fornyelser kommet i periferien af det eksisterende. Forstår I? Så vi er et godt udgangspunkt også fra udkantsdanmark, at der kan ske noget også i periferien af det eksisterende. Når vi møder Jesus, så siger Jesus, jeg er den gode hyrde. Han siger ikke, jeg er den gode profet. Han siger heller ikke, jeg er den gode apostel. Han siger heller ikke, jeg er den gode evangelist, eller jeg er den gode lærer. Han siger, jeg er den gode hyrde. Og når vi læser om apostlene, så kan man godt få den tanke, hvornår er der holdt en hyrdekonference? Ofte har vi fokus på andre ting, det profetiske, som vi har i dag, det apostolske, menighedsplantning osv. Men når det hele lander, handler det så ikke om, at vi elsker mennesker. Det handler om, at vi elsker Gud. Og der står i Peters brev, og det vil jeg også lige tage med, hvor der står også om den her sejrskrans. Skal jeg lige finde det. Men vær forbilleder for jorden, og når hyrden over alle hyrder åbenbares, skal I få herlighedens uvisnelige sejrskrans. Hyrden over alle hyrder, det er Jesus, vi er samlet om i dag. Han er hyrden over alle hyrder, og jeg har sådan længsel i mit hjerte for passion, brand, ild, nød og glød i vores hjerter for at se, at Gud han får det gennembrud, som ligger på hans hjerte. Amen. Og det starter med os, og det løb, vi løber, er rigtig vigtigt, at rygsækken ikke er fyldt med gammel bras, men at rygsækken er sat ved Jesu kors, og vi får lov at løbe. Kan I forestille jer en, der løber på vedløbsbanen med en rygsæk på 50 kilo? Han kommer ikke til at vinde, vel? Nej. Så det er vigtigt, at vi også sætter rygsækken af ved korset faktisk hver dag, for at vi kan få lov at løbe og fuldføre det, som Jesus han har til os. For en dag, så rækker han sejrskransen til os. Paulus han siger meget frimodigt, da han er på sine sidste dage, at han har løbet. Han har bevaret troen. Han har fuldført målet. Det er store ord. Men Gud kalder os til at tage det til vores hjerte, at vi vil løbet. Vi vil fuldføre det. Vi vil bevare troen. Og vi skal få lov at opleve, at Herren han også bruger den her weekend til noget helt særligt. Amen. Vi har fokus på det profetiske. Vi har fokus også på det, som jeg synes måske pinsevækkelsen mangler lidt nogle gange. At vi underviser. Og vi hører. Men træningsdelen, tænker vi, det finder folk ud af. Og det gør vi folk altså ikke altid. Er det ikke rigtigt? Har vi ikke hørt mere, end vi praktiserer? Det har de fleste af os nok. Og noget af svaret, det er selvfølgelig, man kunne sige, at vi skulle bare have et los bag i og se nu komme i gang med at praktisere det, du har hørt. Som en, der var i søndagsskole, kom i søndagsskole, og så var hun ikke væk. Så var hun væk i 4 uger. Og så kom hun tilbage, og så siger søndagsskolelæreren, hvor har du været? Jamen, jeg skulle jo først praktisere det, jeg havde lært. Amen. Praktisere det, vi har lært. Et andet svar i forhold til at praktisere det, vi har lært, det er måske også træning. Er det ikke det? Hvordan er det så lige at profetere? Hvordan er det lige, jeg nede ved købmanden eller i brugsen får lov at leve et profetisk liv, hvor Helligånden virker igennem mig, og jeg får lov at lyse for Jesus? Nogle gange med ord, nogle gange uden ord. Men Gud han lægger en kærlighed til mennesker i vores hjerte. Så jeg tror faktisk, vi har den samme brand her i formiddag. En brand for at se, at det Jesus lægger og har planlagt for os hver især og sammen, at det skal lykkes. Amen. Så skal vi ikke bede nu sammen og også lægge den her formiddag og dag i Guds hånd. Jeg vil introducere teamet lige om lidt, og vi skal også have lovsang, og ellers vil vi også have undervisning, men selvfølgelig også meget fokus på i dag. Det her med, at vi skal alle profetere, og faktisk, at når Helligånden er i os ved troen, så kan vi være i stand til os at sætte ord på det, Helligånden taler. Så Herre, vi takker dig,
Tak for en formiddag, tak for en hel dag ved dine fødder. Tak, at du lægger nød og passion og lidenskab i vores hjerte. Og tak af dig, at vi også i dag kan få lov at sætte vores rygsæk ved Jesu Kristi kors. Og tak af dig, Jesus, at du har betalt prisen. Du har taget vores synd og vores skyld og vores straf. Og du har et ønske, Herre, det er, at vi med dig skal løbe løbet på den her løbebane. Tak af dig, at du står og rækker en sejrskrans ud til hver enkelt af os. Og Herre, vi beder dig om, at også det femfoldige lederskab, det profetiske, det apostolske, det evangelistiske, det læremæssige, det hyrdemæssige, må bygge os op, så vi kan få lov at gøre det, vi skal, Jesus. Så Herre, velsign os særligt teamet for Norge. Velsign Per Iver. Tak af dig, Herre, for åbenhed og kærlighed og ærlighed. Og tak for, at din Helligånd skal få lov at virke denne dag. I Jesu navn. I Jesu navn. Halleluja. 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 Amen. Amen. Vi skal tage mere tid til at bede om lidt, men dejligt, vi kan være her. Det er meget tilfældigt, at vi lærte Per Iver at kende, vil jeg sige. Jeg tror, det var Jørgen Rode, der havde hørt en CD eller sådan noget, og snakket lidt med dig. En fra vores kirke. Og så endte det med, at vi kom til at lære hinanden at kende. Så tusind tak for det. Det har været fantastisk. Så det er en dejlig rejse også at være på sammen. Og Per Iver har om nogen de sidste 20-25 år virkelig haft den her brand for at være med til at føde også frem den vækkelse, som vi også er en del af som pinsevenner. Hvis vi tager en hånd, så kan man sige, at den finger, der er længst, det er Langemand. Og sådan er det lidt med det profetiske, det femfoldige. Fem fingre, alle fem fingre er vigtige, men det profetiske rager lidt længere frem. Er det ikke rigtigt? Ser nogle ting lidt før, andre ser det. Ikke? Og sådan er det også med Per Ivers tjeneste. Derfor er det ikke altid alle har kunne se det, alle har kunne forstå det, for det profetiske er cutting edge, det er sådan helt fremme ved kanten. Og ser noget, så siger, nå, to år senere, det var det, du mente. Ja, og sådan er det lidt det profetiske. Det profetiske kan man ikke putte ind i en boks, for det er anderledes, men Gud har sat det profetiske som en del af det, vi har brug for. Amen. Så jeg spørger hele mit liv, Poul Henning, har du brug for lidt mere profetisk ind i dit liv, lidt mere evangelistisk ind i dit liv, lidt mere hyrdemæssigt ind i dit liv, lidt mere apostolsk ind i dit liv, lidt mere læremæssigt ind i dit liv. Amen. Og det er en god pejling at have i sit liv. Så rigtig, rigtig velkommen til Per Iver. Det er et udrustningssted i Norge, og vi kan varmt anbefale det, og I kan bare glæde jer. Som menighed havde vi den glæde i efteråret at opleve jer tjene, og rigtig mange fik stærke profetiske ord. Jeg selv fik også stærke ord. Det ene, det handlede blandt andet om, at kommunen her i Svendborg ville opsøge os og komme til os og sige, kan I ikke hjælpe os? Og siden det profetiske ord er lyt, så er det faktisk gået i opfyldelse. Amen. En henvendelse fra lokalpolitikere i forhold til nogle bestemte ting, som de gerne vil have hjælp til. Halleluja. Så sådan kunne jeg nævne flere eksempler, og der er mange fra menigheden, der kan nævne eksempler. Og sådan er det profetiske. Det ser noget lidt længere fremme, før det sker. Halleluja. Så det har vi brug for alle sammen. Så jeg tænker nu, vi vil gå ind i lovsang, og lovsangsgruppen, Diana i spidsen, vil komme frem. Værsgo til jer. Skal vi give dem en hånd? De har øvet og trænet. Ja. Ja. Jeg tænker også bare lige, hvis der nu er nogen, der sidder og tænker, vi synes, de der fra Norge, de beder lidt højt. Ja! Halleluja! For eksempel. Så tænker jeg på, at en af mine professorer, han sagde engang, se på øjnene. Den 90-årige svømmer helt væk i en gammel salme fra Kingo. Og den 14-årige kigger på os og siger, jeg forstår ikke engang ordene. Den 14-årige priser Jesus i hiphop. Og den 90-årige kigger, jamen vi kan jo ikke engang forstå teksten.
Og det gode svar til det, det er, se på øjnene. Se på hjertet. Det er ikke et spørgsmål om stil, eller vi råber højt, eller vi ikke råber højt, eller vi danser, eller vi synger, eller vi gør det på en eller anden måde. Det er bare stil. Er det ikke sandt? For hvad ser Gud på? Han ser på hjertet. Amen. Så det er det, vi gør. Så råb alt, hvad I vil. Halleluja! Ja, lad os rejse os op og gå ind i lovsang. Fra norsk til dansk, det lyder lidt skørt for nogle af jer, som sagtens kan norsk, men særligt vores burmesiske gruppe kæmper med det danske. Så det er lige en tand sværere med det norske, så det må vi altså lige tage med. Nej, den skal jeg beholde. Ja. Amen. Halleluja. Amen. Jeg vil op... Først vil jeg... Er det nogen her, som er her for første gangen i dag? Er der nogen, der er her for første gang i dag? Så vi ønsker dere varmt velkommen. Ja, så varmt velkommen til jer. For os så føler vi, at det er bare en sådan nåde at kunne komme hit til Svendborg. Det for os er det en nåde at komme til Svendborg. Og vi takker for den åbenhed, som har været. Jeg takker for den åbenhed, der har været. Paul Henning tog en stor risiko sidste gang. Jeg tog en stor risiko sidste gang. Og la os komme hit for denne helgen. Ja. Prøv alt. Hold fast ved det gode. Ja. Og det var det gode. Ja. Ja. Amen. Amen. Så det er fantastisk at være her. Vi skal ha en fantastisk dag sammen. Vi skal ha en fantastisk dag sammen. Dette blir først og fremst en treningsdag. Det er først og fremst en treningsdag. En utrustningsdag. En utrustningsdag. I går så var vi der hvor vi erklærte et skifte. I går erklærede vi et skifte. Vi proklamerte nogle ting i den åndelige verden. Vi proklamerede ind i den åndelige verden. Vi bandt op den python on. Vi bandt denne slange, denne kvælerslange. Som har prøvet at skvise Guds liv fra dig. Ligesom klemmer livet ud af dig. Og vi også forløste den hellige ånds... kan du sige, som det står, at det er den hellige ånd, som helliggør? Ja, det er den hellige ånd, der helliger os. Men da må vi jo åbne os for at den hellige ånd skal kunne gøre et arbejde. Men vi skal netop også åbne os, så hellige ånden får plads og gør sit arbejde. Så de som var her i går, tar det med sig videre. Så dem som var her i går, tar det jo med ind i dag. Men i dag er det altså en utrustningsdag. Men i dag er det særligt en utrustningsdag. Og de femfoldige tjeneste var jo satt i menigheten. Og de femfoldige tjeneste er jo satt ind i menigheden. Til at utruste det hellige. Til netop at udruste til tjenestesgjerning. Til tjeneste. Så det er de femfoldige tjenestefunktion. Så det er de femfoldige tjenestesfunktion. For at det er først når de hellige kommer ut i den tronens tjeneste. For det er først når de hellige kommer ut i den fulde tjeneste. At menigheten vokser op. At menigheden vokser op. Og etter den enkelte styrke. Ja, så den enkelte styrke. Som er forskellig. Som jo er forskellig. Men den, at vi har liksom den spændende af forskellig kraft i hver enkelt. Men vi har den her spændende sammenhæng med forskellig kraft fra hver enkelt. Og det som bringer vækst. Og det giver vækst. Derfor så er det veldig herligt at have nogen som så vidt har kommet i gang. Så derfor er det herligt at vi kommer i gang. Men at vi også har de som har gått et stykke på vej. Men også dem som har været kristne i mange år. Men den sammensætningen vil bringe vækst. Så denne sammenhæng bringer vækst. Jeg vil bare give nogen oplysninger om nogen af vores, hvad skal jeg sige, materiale, som jeg tror er lidt vigtig. Jeg vil bare give lidt oplysninger til nogle af de materialer vi har. Vi plejer også at undervise ud fra denne manualen. Vi plejer at undervise ud fra denne her manual. Det er en arbejdsmanual. Det er sådan en arbejdsmanual. Hvor vi går igennem genoprettelsen af alle ting. Vi går igennem genoprettelsen. Herrens befalinger når det gælder nådegavene. Herrens befalinger når det gælder nådegaver. Hvorledes du kan komme ind i det at modtage fra Herren gennem dine sanser. Så det at du kommer ind og kan modtage fra Herren også gennem dine sanser. Og hvorledes du da også kan modtage gennem sansindtryk
Och också detta med drömmar och visioner. Så det här med sanseintryck, drömmar, visioner. Hvorledes du kan börja tyda de drömmar och de uppenbarelser du får. Så Helligånden gör det tydligare för dig. Utifrån Matteus 13. Så ut från Matteus 13. Som Jesus lärde disciplinerna och tyda drömmar. Som Jesus lärde disciplinerna och tyda drömmar. Och det är också fallgruvor i det profetiska. Och det är ju fallgruvor också i det profetiska. Och hvordan du kan finna ut vad som är sanna profeter och falska profeter. Så hvordan du kan finna ut vad är sanna och vad är falska profeter. Och det är något om lovprisning och de forskjellige hebraiska uttryck när det gäller lovprisning. Och det är också en massa om lovprisning och de forskjellige hebraiska uttryck. Och alla typer bönner vi ska kunna be. Och forskjellige typer bönner vi ska be. Och det tror vi är något som hör samman med oss och kommer i större salvelse när det gäller profetiska. Så alla de här elementer ger en större salvelse. Så det är på en måte basicen för profetskolan. Så man kan säga det här häftet är på en måte sådan det helt basale för en profetskola. Och basicen för det jag underviser idag. Och det är också ut för det jag underviser idag. Så den uppmuntrar dig att du i alla fall investerar. Så i alla fall, hvis du ska köpa en ting, så köp den här. Och så har vi nummer två, det är en bok av Steve Thompson. Så har vi en spännande bok här, Steve Thompson. Han är, kan du säga, ledare för utrustningscentret i Rick Joyners ministry Morningstar. Någon av er känner Rick Joyner Morningstar och han är ledare för det centret. Och det är en väldigt klargörande bok. Och det är en mycket klargörande bok som vi anbefaller också dig som faktiskt vill investera något i det här och komma ut i det profetiska. Och vi anbefaller den varmt också till dig som vill investera oss nettop in i det här med det profetiska. Och vi har också en bok av Rick Joyner som heter Den profetiska tjänsten. Och vi har en annan bok också av Rick Joyner själv som också handlar om det profetiska. Så det är de tre liksom bankersböckerna du må eventuellt så det är ta med dig idag. Tre viktiga böcker du kan prioritera. Och så har vi övervinna den religiösa ånd. Och så har vi något omkring att övervinna den religiösa ånd. Ett litet häfte. Ett lille häfte. Men jag skulle ha haft med flera. Jag skulle ha fler med. Men alla blev revet bort på väg hit. Men alla blev revet bort för din egen menighet. Så jag har bara fem stycken igen. Ja, jag har kun fem tillbaka. Så det är ett sånt budskap som jag tror alla känner att det må jag veta mer om. Ja, det här det må jag veta med. Ja. Så jag hade 20 stycken men det bara 15 försvann ja. Bara sånt. Jag beklagar, Svendborg har uppenbart haft mycket bruk för det här så vi har snuppat de 15. Är det riktigt? Ja, det var bara inte. Ja, det var för jag kom till Svenborg. Och för du kom till Svenborg. Ja, ja okej. Okay. Ja. Men jag säger inte något om DVD, jag säger inte något om det andra, men i alla fall det är någonting och på något sätt tillägna sig också kunskap. Men här drejer det sig också om att tillägna sig kunskap. För att du kan komma ut i det och börja bevega dig i tro i det profetiska. Så du också i tro kan bevega dig i det profetiska. Så därför lägger vi vind på litteratur, vi ligger vind på förkunnelsen och undervisningen. Lägger tryck på undervisning, förkunnelse och litteratur. Som är inspirerat utifrån Guds ord. Som är inspirerat från Guds ord. För att vi då kan gå ut i och aktivisera gavarna. Så vi nettop kan gå ut och praktisera gavarna. Så den kostar 200. Den här kostar 200 kronor. Jag vet inte hur prisnivå är i Danmark på böcker, men det är sådana här i Norge, 250 och 250 kronor. Och det kostar också den profetiska tjänsten. Och också den profetiska tjänsten, ja. Så det kan du ta med dig i pausen om så du känner för det. Ta med i pausen. Halleluja. Halleluja. Kära far, jag bara tackar dig för öron som hörer. Så här, vi tackar dig för öron som hör. Ögonen som ser. Och ögonen som ser. Och ett hjärta som förstår. Och ett hjärta som förstår. Och vi löser ut en profetisk ånd. Så här vi löser den profetiska ånd ut. Som är profeter lydiga. Som är profeter lydiga. Och vi tackar dig Fader för att du har gett oss nåde till att jaga efter agapekärligheten. Så tack Herre, du har gett oss nåde till att jaga efter agapekärligheten. Så vi med iver kan söka in nådegavarna. Så vi med iver kan söka oss in i nådegavarna. Och i ännu större grad tala profetiskt. Och ännu större grad tala profetiskt. I Jesu namn. I Jesu namn. Amen. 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 Halleluja. Halleluja. Jag tror vi ska bara alla resa oss upp. Vi ska resa oss upp. Och så ska vi bara börja be alla i anden. Och så ska vi beda i anden. För det att tala i tunger, för det att tala i tunger, det är så viktigt. Det är så viktigt för att kunna motta intryck
ifra den hellige ånd. For å kunne motta inntrykk fra den hellige ånd. Så det å tale tunger blir og som en katalysator. Så det med tungetale blir en katalysator. For å på en måte fange opp ting ifra Herren. Som fanger opp det fra Herren. Så la oss bare gjøre det alle sammen nå. Så la oss gjøre det. Også om du har bedt litt sånn svagt i tunger. Når du har bedt i tunger. Om du ber svagt i tunger. Og du ber svagt i tunger. Så det fint. Så det fint. Men ta så press deg litt i dag. Men du må også godt presse deg selv for litt. Det noen ting med at fienden vil forsøke å binde oss. For fienden vil binde oss. Så vi på defensiven. Så vi liksom defensive. Men når vi ser ut ifra skriften vår, så ser vi at apostlene, den første menighet, var definitivt ikke på defensiven. Men apostlene, det profetiske i den første menighet, det var sannelig ikke defensivt. De tok nytt domene. De tog nye områder. Fra dag til dag. Fra dag til dag. Og sånn må det være med oss også. Og sånn må det også være med vi oss. Vi må være som Paul Lenning sa, å være på cutting edge, altså på, liksom helt på kniveggen. Vi skulle gerne være derude på knivseggen. I vores personlige liv. I vores personlige liv. For vores åndelige vækst. For vores åndelige vækst. Så lad os nu bare be i ånden. Så lad os nu be i ånden. Så grande bella kardes sigidie så godojo le prasante I prasaga deye nesendeye ora paga segede deye sugodeye sugodeye sigidiendo la naya ora paga sakadaya e presente ye la mashongrondeye o shagadeye sigidiendo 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 e da bacardia sonaya o Shakadaya bagardia sunaya ora paga sendei sendei ita parabasondei sagadeye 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 iya krahandeye o sagadeye sogodo sogodo ira paga saya para kasolonoyos i Jesu nam amen. Når vi nå ba i tunger. Når vi nå beder i tunger. Og kanskje du på en måte opplevde forkastelse. Og måske opplever forkastelse. Eller dårlig selvbilde. Eller dårligt selvbillede. Eller at du følte at du ikke var fri. Eller du følte dig, at du ikke var fri. Ja, så det kanskje der hvor den hellige ånd. Så det måske lige der hellige ånd. Som taler for at du skal bli forløst. Som taler netop for du skal bli forløst. Så det at vi ber i tunger, det jo å bygge seg selv opp på så vår hellige tro. Vi bygger vores hellige tro opp når vi beder i Helligånden. Og vi ber hemmeligheter i ånden. Ja, vi beder hemmeligheter i ånden. Og i det så tror jeg faktisk den hellige ånd taler ting inn i våre liv. Og lige der så taler Helligånden inn i vores liv. Og det kan være emosjonelle ting som du føler liksom prøver å, eller som prøver å dra deg ned. Ja, det kan være emosjonelle ting, følelsesmessige ting der drar deg ned. Og da tror jeg det for at Herren vil helbrede deg. Men det jo for Herren vil helbrede deg og løse deg. Amen. Amen. Så vi skal ha en fin dag i dag. Så vi skal ha en fin dag i dag. Hvis vi skal sette et navn på denne dagen. Så hvis vi skal sette en enkel overskrift på i dag. Så vil det bli, dere kan alle tale profetisk. Så det, I kan alle tale profetisk. Det det Bibelen taler om. Det taler Bibelen om. Og jeg vil kalle også denne dagen for en spinning dag. Og jeg vil også tale det om en spinning dag. Du vet det her med å gå på et treningsstudio. I kjenner det å gå til fitness og trening. Har noen vært og så gjort en spinning time noen gang? Ja, det det noen. Det noen det har men vi har en idé om hvordan det skulle være, eller hva? Ja, I kjenner det. Så kreves det noen ting? Så da kreves noe. Gjør det det? Ja. Mm. Tror du det kreves noe I det åndelige? Tror du det kreves noe I det åndelige? Ja, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig gør det det. Sier ikke Bibelen det? Sier Bibelen ikke det? Arbeid på deres frelse. Ja, arbeid på jeres frelse. Med frykt og beven. Med frykt og beven. Så det et arbeid. Så det også et arbeid, ja. Selv om alt gitt av nåde. Ja, selv om alt gitt av nåde. All gave ifra himlen fullkommen. Ja, alle gaver fra himlen fullkommen.
Men det kreves allikevel noen ting. Men det kreves allikevel noe. At du og jeg arbeider med frykt og beven. Vi arbeider med frykt og beven. Og det er det vi skal gjøre i dag. Og det er det vi gjør i dag. Så du må være villig til å gå ut ifra din trygge komfortzone. Så vær villig til å gå ut fra din komfortzone, din trygghetszone. Min favorittbønn. Min favorittbønn. Skal jeg lære dere her i dag? Skal jeg lære jer i dag? Jeg tror kanskje jeg bruker de første 4-5 timene på det. Og jeg har faktisk øvd meg på den i 4-5 timer. Så dere må virkelig følge med nå. Så skriv ned hjemme. Penn og papir. Ta papiret frem. Så skal jeg lære dere den bønnen. Så skal jeg lære jer denne bønn. Som Gud garantert vil svare. Den er meget, meget afgørende. Og det er ikke tungetale. Og det er ikke tungetale. Men det er altså en bønn i forstanden. Men det er en bønn med din forstand. Er dere klare? Er I klar? Hjelp! Hjelp! Det er dyb teologi. Jeg tror den sier alt. Den sier alt. Vi runder af nu og går til kaffe. For hvis du i det naturlige skulle kunne opfylle det Gud kalder dig til. Skulle opfylle det Gud kalder dig til. Ja, der er det jo ikke Gud. Der er det jo ikke Gud. Der er det jo dig. Så er det jo bare dig. Men du skal jo gjøre det som du i det naturlige ikke kan gjøre. Men du skal jo netop gjøre det du i det naturlige ikke kan. Nådegaver. Nådegaver. Betyr Guds arbeid i dig. Av nåde ved den hellige ånd. Betyder Guds arbejde ved sin nåde, ved sin hellige ånd i dig. Det er karisma. Det er karisma. Guds nåde i arbejde i dit liv. Guds nådes virke i dit liv. Ved den hellige ånd. Ved den hellige ånd. Og derfor så må vi nok ta noen sånne skritt ut ifra. Så ja, vi må ta noen skritt ut fra vår komfortzone. Der hvor vi i det naturlige har kontroll. Hvor vi måske i det naturlige har brug for kontroll. Men samtidig så bruker Gud deg. Men Gud bruker jo samtidig deg. Jeg vil bare si noen ting om dette med gjenopprettelsen av alle ting. Jeg vil gjerne si litt om det her med gjenopprettelse av alle ting. Fordi at nå er det jo slik at det alltid vært noen som har levd i åpenbaringer av det hele opp gjennom alle tider. Så det er jo sånn, gjennom alle tider har det alltid vært noen som har levd i en særlig åpenbaring av det Gud vil. Men den universelle kirke. Men den universelle kirke har levd med et dekke. Har levd med et dekke. Og det står i Korinterbrevet at den hellige ånd åpenbarer det som er gagnlig. Og der står i Korinterbrevet at Gud åpenbarer det som er gagnlig. Og at vi forstår stykkevis og delt. Og vi forstår stykkevis. Som i et speil. Som i et speil. Og da må vi tenke oss at de speilene som var på den tiden Paulus skrev det. Og når vi tenker på de speilene som var på Paulus' tid. Så var det ikke det slike speil vi har i dag. Så var det ikke så flotte speile som vi har. Men det var altså mer et riss. Men der var sånn et riss. Du kan tenke deg noe som er hamret ut i kobber. Tenk på en kobberplate der er hamret ut. Du ser ikke det veldig klart. Du ser det ikke ditt ansikt helt klart. Når vi ser i speilet i dag. Men når vi i dag ser speilet. Så kan man jo bli dårlig. Ja, så kan man jo bli helt dårlig. For man ser absolutt ting man ikke burde se. Man ser alle mulige ting man ikke har lyst til å se. Men på den tiden. Men på den tid. Så jeg ville tro at vi alle så mye penere ut. Ja, jeg så egentlig, vi så meget godt ud alle sammen. For du så liksom risse. For du så bare sådan lige risset. I dag så har vi sådanne som forstørrer op, og du ser ja, bare ret ind i krateret i huden din. Og så vi ser urenheder i huden, og hvad ved jeg? Kære Gud. Kære Gud. Men altså, det at se i et spejl, det er at du ser risse av noen ting. Men det at se i et spejl, det er ligesom at se. Kan ikke se fuldt ud. Man kan ikke se det fuldt ud, men man ser sådan. Du ønsker det? Du ønsker det. Du ønsker. Men det er Jesus som er den største og den høyeste profet. Men Jesus er den største og den høyeste profet. Han er den gode hyrde. Han er den gode hyrde. Men han er også profeten. Men han er også profeten. Han ser. Han ser. Vi ser stykkevis og delt. Og vi ser stykkevis. Så det profetiske vil aldri være svar på alle ting. Så det profetiske er aldri svar på alle ting. Men det er en retning. Men det er en retning. Så
Kan du si når vi da ser gjenopprettelsen opp gjennom tiden? Så når vi ser hvordan Gud gjenoppretter opp gjennom tiden. Så akselererte jo det gjennom reformasjonen. Så akselererte det gjennom reformasjonen. Martin Luther fikk en åpenbaring. Martin Luther fikk en åpenbaring. Ut fra Efeserne 2:8-10. Ut fra Efeserne 2:8-10. Av nåde er dere frelst ved tro. Av nåde er vi frelst ved tro. Det hviler ikke på gjerninger for at ingen skal rose seg. Det hviler ikke på gode gjerninger som men roser seg. Men dere er skapt i Kristus Jesus til gode gjerninger. Vi er skapt i Guds bilde, Kristus Jesus til gode gjerninger. Som Gud på forhånd har lagt ferdig for deg. Som Gud forud har lagt til rette for oss. Og han fikk også en annen åpenbaring. Og Martin Luther fikk også en annen åpenbaring. Skriften alene. Skriften alene. Og det var jo sannelig viktig på den tiden. Og det var sannelig viktig på denne tiden. For gjennom den katolske tidsalder. For igjennom den katolske tidsalder. Så hadde man tatt til seg så mange myter. Så hadde man tatt mange myter til seg. Og mange ting som definitivt ikke var født ifra den kirken. Som var kommet til og som slett ikke var fra den første kirke. Men som var myter ifra hedningenes tid. Men hedningens myter som var flettet inn i det hele. Og så kom da den åpenbaringen, skriften alene. Men så kom denne åpenbaring, skriften som alene. Som frigjorde den universelle kirke. Som frigjorde den universelle kirke. Og så har vi hatt åpenbaringer på åpenbaringer opp gjennom tiden. Og så har vi hatt åpenbaring på åpenbaring opp gjennom tiden. Og forrige århundre. Og for forrige århundre. Ja, så fikk vi en akselerasjon av åpenbaring. Så kom den akselerasjon av åpenbaring. Som kom ut ifra det som vi så i slutten av 1800-tallet og begynnelsen av 1900-tallet. Nettopp det vi så i slutningen av 1800-tallet og 1900-tallet. Hvor man begynte å rope til Gud. Man begynte å rope til Gud. Man begynte å søke Herren. Og søke Herren. Hva betyr det å bli døpt i den hellige ånd? Hva betyr det å bli døpt i den hellige ånd? Og så kom en åpenbaring. Og da kom en åpenbaring. Og så kom, det er vidunderlig, Gud kommer alltid med sin utgydelse. Ja, Gud kommer alltid med sin utgydelse. For å få vår oppmerksomhet. For å få vår oppmerksomhet. Så det gikk en parallell av en utgydelse, mektig utgydelse, og en åpenbaring i skriftene. Så det var en åndsutgydelse og en åpenbaring av skriften. De to går hånd i hånd. De to går hånd i hånd. Og gjennom da, gjennom hele forrige århundre, så gjennom hele det forrige århundre, så akselererte åpenbaringene, så akselererte åpenbaringen, for at vi skal komme ut i at alt skal oppfylles. Så vi kommer ut i at alt i Guds ord skal oppfylles. Også med de åndelige sannheter som gjelder for den første menighet. Også med alle de åndelige sannheter som gjelder for den første menighet. Skal bli etablert i den siste menigheten. Og så blir etablert i den siste menigheten. Og det som var, i hvert fall så er det sånn i pinsetradisjon og frimenigheter i vår nasjon Norge. I hvert fall er det sånn i Norge, i vår pinse- og frikirketradisjoner. At vi er veldig redde. At vi er meget bange. For at vi selv skal liksom stå i veien for Gud. At vi selv skal stå i veien for Gud. Så derfor så er det så at mange tør ikke å tale på vegne av Gud. Så mange tør ikke tale på vegne av Gud. Eller helbrede de syke. Eller helbrede de syke. For vi er redd for at det skulle være fra oss selv. For vi er så bange for det fra oss selv. Og det ligger på en måte ut ifra at vi sitter fast i åpenbaringen som kom i første, den første pinsevekkelsen. Og det ligger litt i vi sitter fast i den åpenbaring som kom i for den første pinsevekkelsen. For det var en sånn mektig utgydelse av Guds ånd. For det var en mektig åndsutgydelse. Den hellige ånd tok over. Den hellige ånd tok over. Ja, det er fantastisk å lese. Ja, det er fantastisk å lese om. Men det var da. Men det var der, på det tidspunkt. Og hvis du tenker tilbake til pinseutgydelsen. Hvis du tenker tilbake til åndsutgydelsen. Ja, så var det jo så at det kom en voldsom stormvind. Ja, så i den første menighet kom det jo en stormvind. Og det syntes som ildtunger over dem. Det var ildtunger over hver enkelt. Det var da de ble døpt i den hellige ånd. Ja, de ble jo døpt med den hellige ånd. Men det er ikke så at vi på en måte må ha det samme manifestasjonene for oss å kunne bli forløst i dåpen den hellige ånd i dag. Men vi misforstår det hvis vi tenker det liksom skal være fullstendig på den samme måte vi i dag skal oppleve det med den hellige ånd. For Jesus sier, den som tror på meg, den som tror på meg, fra hans indre skal det som skriften har sagt velle fram strømmer av levende vann. Fra hans indre skal det strømme av levende vann. Så du vet at
med att koble sig till vad Jesus sa. Så vi kopplar oss på det Jesus säger. Så trängte du ingen manifestationer? Ja, så tränger vi ju faktiskt ingen manifestationer. Men du trängte bara tro. Men du tränger bara tro. Och det är det som vi ser med frälsen också. Och sen ser vi det också med frälsen. Ja, det var så att i den första tid av uppenbaring som Martin Luther kom med, så i den första tid var ju eller uppenbaringen kom till Martin Luther, så var ju det vidunderligt. Så var det ju helt vidunderligt. Av tro av nåde. Tro är nåd. Men vi kom igenom en tid. Men det kom igenom en tid. Hvor faktisk det var slik at du kunne ikke ved bare en overbevisning av forkynnelsen gå fram og bli frelst. Men det var faktisk på det tidspunkt du kunne ikke bare ved en overbevisning av skriften gå fram og bli frelst. Du måtte ha en Guds opplevelse. Du skulle liksom ha en Guds særlig Guds opplevelse. Så du kunne høre forkynnelsen. Så du kunne høre forkynnelsen. Og kjenne jeg vil bli frelst. Og kjenne her inne jeg vil bli frelst. Men om ikke du da hadde en åpenbaring av helvete. Men hvis ikke du fikk en åpenbaring av helvete. Eller at Gud talte på en sterk måte i ditt liv. Gud talte på en sterk måte i ditt liv. Så var ikke du kalt eller utvalgt. Så var du måske ikke udvalgt. Men så kom den åpenbaringen. Men så kom den åpenbaring. Gjennom evangelistvekkelsen. Gjennom evangelistvekkelsen. At du forløser frelsen ved å tro. Og vår forløsning ble ved tro på Jesus. Det vet vi i dag. Det vet vi i dag. Du trenger ingen opplevelse. Du trenger ikke en særlig Men at du har hørt forkynnelsen. Men du har hørt forkynnelsen. Ja, ikke bare frelseforkynnelsen. Ja, altså ikke kun frelsesforkynnelsen. Men faktisk at det er faktisk en omvendelse som må til. Ja, der må en omvendelse til. Det er ikke alle som forkynner det budskapet i dag. Det skal forkynnes i dag også. Og, og det er ikke alle, der gør det. Nej. Så det er et halvt evangelium. Så det bliver et halvt evangelium, hvis vi glemmer omvendelsen. For det er snak om en at omvende sig fra sin synd. For der er jo noget, der hedder at omvende sig fra sin synd. Det er et helvede at undfly og en himmel at vinde. Ja, der er et helvede at undgå og en himmel at vinde. Men det forløses ved tro. Men det forløses ved tro. Med hjerte tror du. Med hjerte tror man. Og med din mund. Så forløser du frelse. Og med munnen bekender du, forløser du til frelse. Og gjennom den karismatiske bevegelse. Og gjennom den karismatiske bevegelse. Så fikk de altså en åpenbarelse. Så fikk de en åpenbaring. Det var cirka 60 år efter pinsetydelsen. Cirka 60 år efter Azusa. Så fick man uppenbaringen att du trenger ikke någon upplevelse för att förlösa dopen i den helige ånd. Du trenger ikke någon speciell upplevelse för att förlösa den helige ånd. Ved tro. Men du gør det ved tro. For de hadde fått åpenbaring når Paulus sier. For de hadde fått den åpenbaring når Paulus sier. Jeg vil be i ånden. Jeg vil bede i ånden. Og jeg vil be med forstanden. Og jeg vil bede med forstanden. Jeg vil prise Gud i ånden. Jeg vil prise Gud i ånden. Og jeg vil prise Gud med forstanden. Og jeg vil prise Gud med forstanden. Vil. Vil. Er et nøkkelord. Altså et nøgleord. Bygget på tro. Bygget på tro. Så du kan forløse dopen i den hellige ånd ved tro. Så du forløser dopen ved den hellige ånd i tro. Du trenger ikke at ild kommer ned fra himlen. Du trenger ikke at der kommer ild ned fra himlen. Eller at en stormvind kommer inn i ditt lokale. Eller en stormvind suser gjennom huset. Men du tar det imot i tro. Men du tar imot i tro. Og så kommer vi bare cirka 15 år, 20 år efter den karismatiske bevegelse. Og cirka 15-20 år efter den karismatiske bevegelse. Så kom den profetiske bevegelse. Så kom den profetiske bevegelse. Hvor man gikk, fikk en åpenbaring på at dette med nådegavene. Og at det med nådegavene ble åpenbart. Det er heller ikke noe som bare du liksom helt ufrivillig ved en manifestation begynner at operere i. Det er heller ikke noget du bare helt ufrivilligt ved manifestationer begynder at operere i. Men som Jesus siger. Men som Jesus siger. Jeg vil. Jeg vil. Bliv ren. Bliv ren. Så man at troen er det som må til. Så man at troen skulle til. For at forløse nådegavene. For at forløse nådegavene. Og da begynder man at se det som Paulus siger. Og så begynder man at se det Paulus siger. Når Paulus siger, søg efter de nådegave som er det bedste. Paulus siger, søg og stræb efter de åndelige nådegaver som er de bedste. Altså en intens hunger. Altså en intens hunger. Efter at noget skal ske. Efter at noget skal ske. En lidenskab. En lidenskab. Og så ved at du da forløser det selv i tro. Og det forløser du selv i tro. Og da begynder du at se en lille mønster i hvorledes du kan begynde at operere i
det som Paulus säger, dere kan ju alla tala profetiskt. Och så börjar du att förstå grundlaget för att vi alla kan operera i det profetiska. Tro och ved din egen vilja. Och ved din vilja. Jag vill bara säga en ting som har hindrat mig i många år. Jag må fortælle jer om en ting som har hindrat mig i många år. Och kanske ett par, två, tre stycken av det också. Och möjligtvis också ett par stycken av jer. Det är att jag har varit rädd för att det skulle vara mig. Jag har varit så bange för att det skulle ju bara vara mig. Och det är så själisk. Och det är så själisk. Har du hört det ordet? Har jag hört det ordet? Men när då Paulus vet vi inte om skrev Hebreerbrevet, men i alla fall den som skrev Hebreerbrevet. Så den som skrev Hebreerbrevet. När det står där i Hebreerne 5:14. Vad det står i Hebreerne 5:14? Fast föde är för den som är fullvuxen. Fast föde är för den fullvuxne. Det vill säga den som genom bruk har uppövt sina sanser. Så den som netop genom bruken har uppövt sanserna. Du har uppövt dina sanser ved övelse och bruk. Så du har uppövat dina sanser ved att öva dig. Och bruka dem. Och bruka dem. Är inte det tro som må till där? Ska du inte tro till det? Ingen manifestationer? Det är inte en eller annan fantastisk manifestation. Så det vill säga att Gud har gjort dig till en medspelare. Så Gud har gjort dig till en medspelare. Du är ingen zombie. Du är ingen zombie. Så liksom går sån och så plötsligt vaknar till och så fungerar du i någonting och så går du liksom sån och så. Så du är inte sån en zombie som går runt och lige plötsligt så ger Herren dig något och så kan du något. Alltså du kan hela tiden. Du kan hela tiden. När som helst. När som helst. Helbreda de sjuka. Helbreda de sjuka. Tala profetiskt. Tala profetiskt. Och benytta dig av nådegåvorna. Och bruka nådegåvorna. Allt efter det mål av tro du har. Ja, allt efter det målet tro du har. Och utifrån också den kraft Gud har gett dig. Och utifrån den kraft Gud har gett dig. Det är tro. Det är tro. Så idag ska vi halleluja. Så idag ska vi halleluja. Spinne för de andliga ting. För de andliga ting. Jag är inte väldigt grundläggande i undervisningen min idag. Idag så blir det inte sån mycket grundläggande. Det blir mer sån introduktion, men sån lite mer introduktionsaktigt. Men hvis du på något önskar alla referenser i allt vad jag delar. Men hvis du gärna vill ha alla referenser i det jag delar. Så har vi en väldigt målrättet manual. Så att den här manual riktigt målrättet. Här står alla bibelverserna. Här står alla bibelverserna. Och det tränger vi. Och det tränger vi. För det är en pyton an. För det är en slang. En religiös ånd som försöker att ta liv av det profetiska. En religiös ånd som försöker kväle oss och ta livet av det profetiska. Så du må ha Bibeln i hand. Så du ska ha Bibeln i hand. Så du är grundfästet. Så du är grundfästet. Så du vet att du vet att du vet att du vet. Så du vet att du vet att du vet att du vet. Att det som är så klart. Att det som är så klart. För de som vill se. Så för som en säger. För den som vill se. För den som vill se, undskyld. Så är det så klart. Så är det klart. Så får det nog vara med de som vill ta livet av det. Och så dem som vill ta livet av det, vanskötte det och ödelägga det eller nedvärdera det eller liksom nedvärdera det, negligera det eller negligera det. Det får vara upp till dem. Det måste vara upp till dem. Men du som vill ha resultat, som vill ha resultat. Du söker med iver. Du söker med iver. Du blir inte lei. Du blir inte ked av det. Av och förbereda dig. Är att förbereda dig. Ved att bruka gåvorna. Ved att bruka gåvorna. Och ved att se att det är genom ett liv i och bruka det att du växer upp till mansmodenhet. Det är netop det att bruka det att vi växer upp till mansmodenhet. Amen. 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 Så jag önskar nog att vi ska ta en liten aktivisering för vi tar hur är det med pauser och sånt, så jag ber dig vet du bestämmer. Okej. Okay. Ja, det är inte mig som bestämmer egentligen, för det är ju dere som bestämmer. men nu ska vi ha vår första aktivisering här. Vi ska vara praktiska nu. Vi ska ta den första aktiviseringen nu. Det för detta kommer att vara så att vi
kører sånn parallelt, litt undervisning, litt aktivisering, litt pause, og så fortsetter vi. Så den første aktiviseringen vi skal gjøre, så den første aktiviseringen jeg skal gjøre dagen i, det at vi skal, en blanding av det praktiske og det teoretiske og pauser. Så sånn. Ja. Det er at vi skal alle reise oss opp. Så vi skal reise oss opp nå. Og så skal vi finne en person som ikke vi normalt pleier oss å sosialisere med. Så prøv å finne en person som du ikke faktisk sånn lige normalt kender eller sosialiserer deg med. Og hvis du kommet hit i dag og du på en måte bare vil være en som observerer. Og hvis du nå kommet i dag og blot vil sidde på bæreste række og observere. Så har jeg nåde for deg også. Så er det også nåde for deg. Fordi vi noen familier kanskje her. For det måske også noen familier her. Så vi liksom med bare for å støtte ektefellen kanskje. Så vi med for å støtte oss. Eller en venn. Men i alle fall du med. Men du med. Og en deltager, da blir det jo tre stykker sammen. Og så kan vi være måske tre sammen. Hvor da du bare med der, og så du bør ikke si at du ikke vil. Men jeg opplever at dette burde vi alle være med om. Men altså, at du kan også være med i den gruppe på tre, hvor du sånn mer kikker på, men gerne at vi alle i gang. Så da går vi nå, og så finner vi en partner. Så find en og hvis det en som observatør, så blir du med, for du vet jo. Og hvis det en, der mer forsigtig og bare lige vil være med, så det også okay. Så blir det to eller tre sammen? Men to eller tre sammen. Og så skal vi begynne å bare holde hverandre i hendene, smile først og si, jeg heter Peter, eller jeg heter... så et smil, det hjelper veldig mye. Så vi starter med et smil, og du sier hva du heter. Jeg har altså ikke fientlige hensikter. Jeg har ikke noen fientlige hensikter. Men før vi begynner, så vil jeg bare gi en liten sånn linje på hvorledes vi gjør det her. Men før vi lige begynner på det, så gir jeg lige sådan en retningslinje. Ikke legge hendene på hodet til folk. Lad være med at lægge hænderne på hovederne. Eller på steder i kroppen. Eller på andre steder. Men vi kan holde i hånden. Bare hold i hånden. Vi alle her nå i en aktivisering. Vi i sådan en træning i dag. Så da betyder det at vi profiterer ikke... alvorlige ting som sygdom. Så vi her i dag, det ikke liksom alvorlige ting med sygdom og sådan eller ting. Giftemål. Eller du skal giftes med den og den. Eller at du skal flytte på dig. Eller du skal rejse til Langbordistan. Nej, vi begynder at be profetisk. Men bed profetisk. Det opmuntring. Det opmuntring. Det trøst. Det trøst. Og det også formaning. Og også formaning. Som mer å løfte fram. Som løfter fram. Og på en måte et sånn heierop egentlig. Ja, sånn et hurra-rop. Så innenfor de tre kategoriene. Så det her med å oppmuntre og trøste og formane. Det der den profetiske bønnen skal ligge. Det sånn litt der vi konsentrerer oss nå. Og vi holder i hendene. Og vi har hinanden i hendene. Og så bare, men be, og suksessfaktoren din her i dag. Og be, og din sånn suksessfaktor. Agapekjærlighet. Det agapekjærligheten. At du søker faderen. Søg faderen. Hva tror du faderen har å si om den personen? Ja, hva tror du faderen har å si til den her personen? Og går du i lås? Går du i lås at du ikke får noen okay. ting? Går du liksom i stå? Så se og få deg noen ting. Så se og få deg noen ting. Se og få deg noen ting. Så se ja, og se og bare få noen ting. Så få deg noe. Ja, men Gud jo ikke død. Gud jo ikke stum. Gud jo ikke taus. Han taler jo 24 timer, 7 dager i uken. Han taler 24-7. Ja, men det kontinuitet ifra himmelen. Det jo en kontinuitet av floden hele tiden. Så sett i gang og bare tal ut noen ting da. Tal ut. Bare glem deg selv. Glem deg selv. Hva? Altså, du jo død. Du død. Det derfor jeg kan preke som jeg gjorde i går kveld. Det jo derfor jeg kan preke som jeg gjorde i går. Jeg jo død. Jeg jo død. Ja, du får jo bare sparke bort det. Det gjør så, ingenting. Jeg død. Jeg død. Så gjør ingenting. Så det gør ikke noe. Og så må det være når vi betjener hverandre også. Og sånn er det også når vi betjener hinanden. Og så lenge du ikke har skjult ambisjoner. Og du, så lenge du ikke har 27 ambisjoner. Eller at du ønsker å kontrollere, manipulere. Eller du ønsker å kontrollere, manipulere. Men at du bare ønsker, jeg vil oppmuntre denne personen. Jeg ønsker bare oppmuntre denne personen. Med det som Gud har. Med det som Gud har på hjertet. Jeg ønsker å se at den personen blir forvandlet ved det ordet jeg får ifra himmelen i dag. Jeg ønsker å se at den personen blir forvandlet ved det ord Gud gir meg. Tror du vil bomme?
Tror du så at du misforstår det og tager fejl? Nej, det er ikke. Det gør du ikke. Men det er du som ber. Men det er jo dig der ber. Det er du som taler. Det er også dig der taler. Så i Jesu navn. Så i Jesu navn. Så løser vi ud den profetiske ånd. Her så løser vi den profetiske ånd. Som er profeter lydige. Som er profeter lydige. Og så sæt i gang, find dig nogen, og ikke vær den som venter på at nogen skal komme til dig. Så lad være med at stå og vente, men find en mark. Bryd forkastelsen. Bryd forkastelsen. Find en fort. Find en med det samme. Og så siger vi et kvarter. Og så tager vi et kvarters bønneskål. Hvor vi betjener hverandre. Hvor vi betjener hinanden. Og giv tilbagemelding. Og også giv tilbagemeldinger. Ikke safe.